spent. For det meste så har det vært glede. Det har vært masse. Jeg skjønner ikke at det er lov å ha som, så at det kan skje deg så mye godt på et år. Av og til så tenker jeg at shit, nå, jeg tror jo på at det er balanse i verden. Så tenker jeg for å kompensere for de to siste årene, så må jeg nå lide skikkelig resten av livet, så jeg mener. Et år har gått siden Alexander Rybak ble tatt imot av et folkehav på Gardermoen etter å ha vunnet en historisk Eurovision-seier i Moskva. Jeg skjønner ikke hvordan... Jeg trodde du kanskje kom til å bli sånn 20-30. Grunnlaget for tidenes klareste seier i musikkonkurransen ble lagt på Nesodden allerede i ung alder. Det var jo først og fremst var det pappa da som skjønte at jeg skulle bli musiker. Da jeg var 5-6 år, og da hadde jeg på en måte ikke noe valg. Altså når foreldre går inn for noe som, ja. Så, men jeg ble jo glad for det etter hvert, at jeg fikk en fiolin i hånda, for jeg viste meg å være god i det, og jeg spilte, jeg øvde kanskje 3 timer hver dag da jeg var liten altså. Nå om dagen øver Alexander inn den nye turnéen som han legger ut på i sommer. Med seg har han fiolinistene Moa, Katrine og Maria, som han har plukket ut selv. Som takk for hjelpen har Alexander også skrevet en kjærlighetssang til hver av dem. Her skal det ikke være forskjell på folk. Jeg har vært forelsket i alle tre, ja. Men nå er vi jo bare venner. Hvordan er det å jobbe med Alexander? Det er veldig gøy. Vi har det kjempegøy på øvelsene. Han er veldig streng, så det... Ja, det er jo... Jeg vet ikke, ja. Det er kjempegøy. Jeg har ikke så god tid her å se det. Veldig talentfull da. Han minner på mange måter om faren sin, Igor. Han gir så utrolig mye av seg selv da. Ja, det er 100% liksom. Du sitter så svære sensor, du tror å følge med. Synd han fint da. Det er en fantastisk hvert på hele mitt liv. Fornøyd? Åh! Hva er det? Så bra. Hvordan blir det å skulle turnere med han en hel sommer? Jeg tror det blir en av de morsomste sommerne som jeg har hatt hvert fall. Alexander kom fra Hviterussland sammen med foreldrene da han var 4 år. Allerede året etter begynte han med klassisk musikk, og som 10-åring fikk han fiolinundervisning på prestigetunge Barrat Due Musikkinstitutt. Altså kunstner, da vier man livet sitt til kunst. Det føler ikke jeg at jeg gjør da. Men... Hva gjør du? Hæ? Hva gjør du da? Jeg eksperimenterer litt her og der. Hva skjer hvis jeg kjøper hund? Hva skjer hvis jeg melder meg på Eurovision? Det var mange som ble veldig overrasket av at jeg gjør noe annet da. Men jeg synes det var mye morsommere. Det begynte jo med kjempesjansen. Nei, det begynte å jagge meg med Idol, vet du. Det er nesten litt flert. Det begynte med Idol. Hvordan tror du det hadde vært om du ikke hadde vunnet, eller ikke meldt deg på? Da hadde jeg vel fortsatt å øve fiolin. Hadde jeg kanskje blitt flink. I love you, baby. Mannen som skal holde styr på Alexander Rybaks karriere i tiden fremover, er nabo og mangeårig venn Kjell Arild Tiltnes. Nå plukker Alexander ut single-coveret og album-coveret, så ble han ferdig akkurat nå. Kjell Arild, som vi jo er hos akkurat nå, han har hjulpet meg de siste 4 årene. Så han er vel den liksom businessmannen jeg jobber med da.
som har holdt ut med meg lengst. Og jeg er evig takknemlig for det. Bra. Han er god til å ta raske beslutninger. Ja. Og så angrer på det etterpå. Kommer klar. Lyd! Barndomskameraten Thomas Værnes rapper på Aleksanders selvironiske låt Fela igjen. Thomas er også en av låtskriverne på Aleksanders nye plate, og de to har kjent hverandre helt siden barneskolen. Vi hadde klasserom i det øverste, nesten til høyre. Hva det heter? Andre til venstre, tenker jeg det heter. Det at han, til tross for den store pågangen nå, så er han veldig flink til å liksom bevare venner. Han er veldig flink til å ta kontakt selv om han ikke har tid, egentlig. Så det er vel en av hans beste egenskaper. Hvordan ble dere kjent? Det var vel på grunn av at, jeg vil ikke si vi ble fryst ut, men det var på en måte vi som var mest sammen, da. Vi var veldig, veldig gode venner, og vi sto sammen i tykt og tynt, og selv om vi kranglet av og til, så visste vi at vi hadde hverandre. Fordi vi passet liksom ikke helt inn, vi. Vi var... han var en TV-nerd, og jeg var en hviterusser med fiolin. Så vi var jo absolutt ikke de populære guttene i klassen. Men vi ble veldig gode venner. Etter hvert. Vi pleide å egentlig... Er det lov til å si det på TV egentlig, men vi pleide å skulke vi noen ganger. For å sitte hjemme og... Ja, for å spille, og så spilte han fiolin. Det var det som skjedde.